Vi kommet til den sørste parten av disse her talene som Jesus helt i Johannes evangelium. Til den her lenka talen som han helt for lærersveien og sønnen Arna for ut av Luja, og hun strekker seg i 3 kapitler i evangelium, og vi tar så ferdig jøknet her og kommer til den sørste parten til å si 17 og helt av 16. kapitlet. Og jeg skal bare ferdig holde på en veien. Vi skulle ta oss i kveld om de sørste versene her, fra vers 16 og til enden av kapitlet, vers 3. Jeg skal lese først 4 de første versene her, vers 16 til 20, eller 16 til 19, og det sen så løs. Jesus sier vi lærersvenner skjønner, lytla stund, så suttja tid med ikke langer, og atter lytla stund, så skulle de suttja med. Ta søtt nekker av lærersvennen hans hver vi annan, hva dette han sier vi okkon lytla stund, så suttja tid med ikke, og atter lytla stund, så skulle tid suttja med, og færre til færen. Ta søtt hva dette han sier lytla stund, vi skiljer ikke hva de mener. Jesus visste at det var for å spørre han, og han sier Victor, til tala hver vi annan omhettar, som jeg sier, lytla stund, så suttja tid med ikke, og atter lytla stund, så skulle tid suttja med. Vi skulle legge stekke av her, og bøye lysende vi hva Jesus så svære døymon. Som vi sier her, så var det lærersveinene rundt å være ørskymleier av det som Jesus sier vi vurkjente lytla stund i vers 16. Lytla stund, så sier det mye langt, og etter lytla stund, så skulle det sier med, og det skjer jo i vers 18, at vi skiljer ikke hva de mener. Da lærersveinene ikke skilt hva Jesus sier, skulle vi selvvandig ikke gjøre okkon så klok og at halta og sige at vi skiljer alt som Jesus sier og hva han måtte til dømes og i hesson føren. Så kunne vi jo også bare lete det litt og føre videre i teksten. Men vi kunne også løyve okkon at dvelja vitta som Jesus sier og røyna utan til å føre gidonek at grunda er sinter og hva Jesus og i hesson føren og mølja måtte vi. Hette ikke øyne så ferien Jesus kommer vi utsøknen som ikke så lettere at skilja. Og vi da også ser at han ikke alltid sverer bøgnløys og på spørningene som lærersveinene spurte. Og til samme ferie vi da også sitte her. Ett som vi kunne være vis i at Jesus nøyter malbæringene lytla stund, merker til ikke det samme som de vit vanlige pleier å si om noe lytla løte, som tjokken kanskje merker om en halv time eller en time eller okskjort. Da Jesus så sier i denne versen, vers 16, lytla stund så suttja tid med ikke langer, og etter lytla stund så skulle de suttja med. Så skulle vi først og fremst huske om det, at han en øynafyr kommer vi en trøstaråret til Torra, som han har gjort flere ferier i disse talene, og som vi øyne hava seg og nevnt. Så han sier jo her, til suttja mykje langer, til skulle suttja med, altså et trøstaråret. Men hva mener han som vet han sier lytla stund? Vi skulle legge til merkes at han flere ferier i Johannes har nevnt om dette ved lytla stund, et eller annet stotta tøy som han øyne nevner til. Året tøy, et eller annet stund, øyter av griska frummalen kronos, og merker begge tøy og tøyarskøy. Vi kjenner sikkert året kronologi som merker tøyare eller tøyarefesting.
og skilt vi hette her året. Og Jesus nøyter året kronos, bæge og i tøytningen av måneder, viker, dager og tøymar. Første ferie Jesus nevner dette i Johannes evangelium i kapitel 6 og vers 3 og 30. Her stendte såleis, Jesus sier ta, stutta tøy enn i tjatikon, så ferie av sted til hansere som sendte meg. Tann stutta tøy som Jesus her nevner, var det omlai et halvt år, eller godt her. Dette var jo, som det stender i 20. kapitlet, av leivsel og høgtøyene som var i oktobermåned. Og av påsken er i etter før Jesus ut av Golgata her han døye, og fjørde det etter til før han av sted til hansara som sendte meg, som han sier i hesen versen. Og i kapitel 12 og vers 35, her stender såleis, Jesus sier vittar, «Lytla stund at treat ljøse tjatikon». Hette best når han får det er en ljøse, som man kallar seg her, for fratøymon. Og i kapitel 13 og vers 33, her sier han, «Bøtmøyne, lytla stund enn i tjatikon». Her best når han får tøymar, enn han skulle fære. Og det samme galtande i kapitel 14 og vers 19, og ta det opp at færre tøymar, da han sier, «Lytla stund at treat», så ser heimer meg ikke langkur. Og så er han her i kapitel 16 og vers 16, som vi da var inne på. Og her det kanskje bare en 2 timer inntil han skulle fære. Og sier, lytla stund, så sitter jeg tid med ikke langkur. Og ta viser han ikke at ivast til løtene og ikke ser man det. Ta han skulle være tidgen, og alle lærersvennerne for å svitje han og flytja fra honom og ikke så han etter hese med en deian. Så vi sier at lytla stund kan merke imisk tøyarskøy. Men så sier Jesus øysene i hesene versen, så første versen, som jeg har lyst i kvalt, at og etter lytla stund, så skulle tid søtja med. Hva vil det så sier? Hva hoksa Jesus da han sier etter lytla stund, så skulle tid søtja med? Ja, naturligast at hoksa at han mener vi at 3 dagen etter deg søgn, skulle han ryse opp etter, og tar skulle søtja han som tar jo eisen gjørdo. Han visste seg 4 tøymon, tar var glæger, og til hver tøymon en stor trøst. En annen mulighet at han taler om atterkom og syna. Som han eisen byrja i taler sina vi, tar han sier i kapitel 14 og vers 3, og tar færen bostor, og her vi gjørst til stedrøyer, kom i atter, og tar ikke til moin, så eisen tid skulle være her, som Hetta var lærersvennen og eisne et trøstarår. Han skulle fære bostor, at gjøre dem en sted til røyer, og så skulle han komme etter tøymon. Det en stor trøst og et underfullt lyfte som hvert han og tror av Jesus gleder seg til og ser fram til. Jesus nevner i hesen her versen ikke nekka tøyarbil. Han nevner ikke om en stutta stund, men vi skulle minnes til at tja hinnon evige Jesus ingen tøy, som det stender i 17. Petersbrevet kapitel 3 og vers 8, at ein dæver Herren som 1000 år, og 1000 år som ein dæver. Det kan kanskje tidjast, som det ikke er noe særlig trøst, at Jesus øyner for fremtiden for å komme etter og teka okkom til søgn. Men seta vi til i evinløykans ljøs, foldarløyv okkara best ein stutt stund. Samanbore vi tan lenka evinløykan som vantar tøymon og i trykva av Jesus. Begge Paulus, apostel og Peter apostel, kom inn og hettar
Paulus i 17 Korinthbrevet kapitel 4, vers 16-18, her han sier, «Tui trångt okkara, som stokkot og løyt, virkar okkon i større og større iverflå, vi av fytling av dård. Vite av det har vi ikke skjønnlige fri eia, men hitt avskjønnlige. Tui skjønnlige tøymelitt, men hitt avskjønnlige evigt. Og Peter, han sier, det såløys, da han skriver om frelse okkara, og i 4 Petersbrevet, kapitel 8, vers 6-6. Her sier Peter, og i henne, altså frelsene, gledes tid, om tid så nu, stutta tog, tog så skal være, heva sorg og i allsins røynton. 4 røynta tryktikere som menkan dyrabærare enn forgångila god, og tever tog røynt vi elte, kan finnes til råstord og høyur og i åpenbering Jesu Krists. Her kallar Peter atterkoma herrans, ta han kommer atter etter tøym tryggvande fire åpenbering Jesu Krists. Begge Paulus og Peter nevna liv okkar her av hjørne, vi tog trångt og sorg som kan være som stotta og stokkota. Samanbore vi tan lenka evenløykan saman vi Jesus og i himmelen. Min personlige hoksan om dette er at Jesus sier og atter luttla stund så skulle til suttja med ta hever han først og fremst til i hoa som han har tås om bønt framan undan og hva er det til? Til å se flere steder i sitt talene. Jeg heldte at det er mest naturlig å hoksa at Jesus her tåsar om at han skal senda tøymon og en annan talsmann. Høyla i andan av vera tjatøymon. Bønt framan undan sier han jo først i vers 6, og i hessen kapittel 16, 6. Tau, jeg sier til sannløgan, til til galkene at vi færre bostur, til færre ikke bostur, kommer talsmæren ikke tiltekkere, men færre bostur, så skal jeg senda til han. Og så sier han bønt åren, vers 16, altså i vers 13-15, men ta han ande sannløgans kjemur, skal han løya til kun i atlan sannløgan, til han skal ikke tale av seg sjølvun, nøy, til som han høyre skal han tale, og til som koma skal, fer han a kunngjera tikkun. Han skal dyrmeta med, til han skal teka av munnen og kunngjera tikkun, alt som fægre hever møyt, tog sier at jeg skal teka av munnen og kunngjera tikkun. Her er og i pura grøyon samsvære vi sannløygan om at God, Jesus og høylaie anden vær og samme personer. Og ta Jesus sier og atter luttla stund så skulle til suttja med mestri til sjølvande at tar ikke skulle til suttja han likamlige, men vi tar mot troar eion som ein og kvør tryggvande som tidsi med Jesus som sånn personliga frelsere, vi suttja han vi troar eion okkara, så han ui okkom. Det var det som Jesus sier langt framme i hese talene. Det sendes såleis i kapitel 14, jeg skal lykke å lese det etter, som stender i kapitel 14, fra vers 16 til 20. Han sier såleis, og jeg skal bia færen, og han skal djeva tikkun annan talsmann, av vera tja tikkun allar over, anta sannløygan som heimeren ikke kan få, tog han ser han ikke og kjenner han ikke, men tid kjenner han, tog han være tja tikkun, og skal være uitikkun. Og jeg skal ikke lete tikkun færleser etter, jeg kommer til tikkara, sier han. Lytla stund at træt, så ser heimere meg ikke langkor, men tid suttja meg, tog livet og tid skulle liva. Tante er ferdig det sanna, at jeg i færre med noen, at tid ui mer, og at jeg ui tikkun. Jeg husker i hesen før noe særlig om det som Jesus sier om at han skal være ui tøymon. Nå gjør det rettelig nekv på sjur hesen luttla versen som vi ikke holdt skilja, og jeg vann ikke at jeg har gitt og nekv, men det som jeg fag på sjur hesen at her en trufaldur sannløyke, gøymtur i hesen årenon,
så skulle tid suttja med. Og tar trutjer jo at tar sjåan etter opprasjena, tar sjåan vi troar eion av kvitesonno, og tar færa saman vi ötlun øron frelston er suttja han ta han kjemmer aftur. Men så stod i kapitel 16, for jeg kom aktil til teksten tjokken her, kapitel 16, vers 16 til 18, ta søtt og nekra av lærersvenn hans hver vi annan. Hva det han sier vi okon luttla stund, så suttja det mykje, og luttla stund så skulle det suttja med, og ferdig til feiren. Ta søtt og ta, hva det han sier luttla stund, vi skiljer ikke hva han møyner. Vi skulle ikke gjøre så øyne nek bort ur hos versen noen, men vi suttja at lærersvennerne tar arskymleier av det som Jesus sier. Og her, mitt med han taler, for at han prata sammen og spyrja hver annan, hva det han taler om. Det ser ut til at vi ahoa har lust etter honom. Ongen har sagt neka, siden Judas ikke Iskariot, stekka i Jesus i kapitel 14 og vers 22 og spurte han en spurning. Nu setter ongen nekka spurning, men tar for å prata sammen og tjekka ser det ut til. Vi legger merke til at lærersvennerne enda gjør i vers 16, det som Jesus sier i vers 16, luttla stund, så suttja de mykje, og etter luttla stund, så skulle de suttja med. Så legger de 8-3, som ikke stender i 16. verset. Jeg lukker ikke på det her, ja. Som ikke stender i 16. verset. Så ferdig til feiren, etla som det stender i omkron omsetningen, tui ferdig til feiren. Men tann utsøkningen til Jesus ferdig til feiren, det kan være en avbending til okkar om at Jesus just møyner vi hettar, som han har nevnt i talene, at han skal senda tøymon og en annan at være tjatøymon. Som det stod i kapitel 14 og vers 16, og jeg skal bia feiren, og han skal djeva til en annan talsmann å være tjatøymon. Altså, jeg ferdig til feiren, men jeg sendte til en annan å være tjatøymon. Og hesen annar, vær han sjølvor som kom i lydje av heilige andan. Tøy som han sier i kapitel 14 og vers 18, jeg skal ikke lete til feir leiser etter, jeg kommer til tekkere. Dette her djuper sannløygar, men underfotler at hukse om. Men som sagt, lærersvennerne sier hver vi annan, vi skiljer ikke hva de møyner. Lærersvennerne har helst teska så innan middelen, og vendu seg ikke bøgnløslig Jesus å spyrja han. Kanskje tortar heldur ikke å spyrja han. Møvelig har høttet tortar så mot kjenslene som i Marskos 9:32, her evne nekka anna, men her stendur, utan at annars kom inne på det, stendur i Marskos 9:32, men hesa tal og fæta og tar ikke, og tar var ratter fyrir at spyrja han. Men her i Johannes evangelium, her skiljer vi at det er hova spyrjan, det stender i vers 19, her, altså i 16. kapitlet, Jesus visste at det er for å spyrja han, og han sier, Vittor, til tala hver vi annan om dette som jeg sier, luttla stund, så suttja de meg ikke, og achter luttla stund, så skulle de suttja meg. Jesus visste at det er for å spyrja han. Her verur Guddomløyke Jesus en øynafer åpenbæra over fyriakon. Han kjente hoksaner torra. Jesus veit alt om ødel, om hvert øynasa menneska og hese folk. Det kan kanskje bare være en reiande hoksan, men øysene er en underfull hoksan. David sier såleis i en salme til salmer 193, vers 2-4.
Tu vars när det sitter och när stante. Tu skiler hoksa mina länkan vi. Tu hever gröja av hver genge eller litje och atler ver mina känner tu jötla. Du är en år till att tunko mina jag tar vars tu till fullnar herre. Och långt ner i salmen spyr David och i kända verset hver skal færa undan antatøynen og hver skal flutja undan asjantøyne. Og sverre i salmen og den andre som kommer inn og han at det ber ikke til å fjæla seg for gode. Jesus vet alt. Det stender et underfullt vers i Esaias 25:24. Her God sier, «Aren teg kattla skal jeg svære, og medan teg en tala skal jeg høyre.» Og Johannes evangelium så tja vi øysene her grøyt. Og i kapittel 2 stendur jeg skal ikke fære inn av det, men det stendur i kapittel 2, Johannes, at Jesus kjente ødel. Altså det vil si atlar hoksaner og alt vi vidtjande menneskene. Og Peter, apostel, han vittnar i det sista kapitlet som vi får å komme til i Johannes evangelium kapittel 21 og sier vi Jesus tu varst alt. Og her i Johannes 16 og i hese talene nå Jesus skiler at tar tåsa syna mittlum stekker han av gjev seg stunder a sværa tøymon og patea som tøyr a sutja til ikkje høyde med ut a spyrja noen. Og så han sværer han tøymon. Men ikkje just så lai som tøyr høyde vanta. Svære han gjev tøymon som så ofta fyrr eit trøstar år. Og han sier i vers 20 Sanneliga, sanneliga, sier tikkun tid skulle gråta og vena tikkun men heimeren skal gledas tid skulle hava sorg men sorg tikkara skal ventast og i glede Sanneliga, sanneliga, sier tikkun sier Jesus en øynafer vi har sett det så ofta før at han brukar hese årene sanneliga sanneliga sier etikkon. Nu kommer han aftur vi en ekla tøtninga miklom bovon. Og dette 23. affæren. Han sier etter i Johannes evangelium, sanneliga, sanneliga sier etikkon. Ta kommer han vi en ekla tøtninga miklom. Men det som han sier til skulle gråta og vena tikkon, sier han først. Ta vært høymen en ometalige stor sorg at Jesus skulle færa fra dem. Og vi tror ikke at øymynda okkon deanar etter at Jesus var deigur av krossen og til han røyser grøvene og tar hit og han aktor. Det stender i Marskos 16 om Magdaleno, Maria Magdaleno, at Jesus etter opprasjena først åpenberer seg for henne, og så stender i Marskos 16, 20, altså at Maria Magdalena får å sier lærersvønnen til, eller tøymon som vi honom hadde vært, som det stender her, og så stender, og som nå syrto og gråto. Og så sier Jesus, men heimeren skal gledas. Hva mest det til? Jo, det var til at heimeren heta i Jesus, og glettest iver over å sloppen av igjen. Og så sier Jesus, at enda her i vers 20 at her at de skulle ha sorg men sorg tykkara skal ventast og i glede dette var underfullt trøstarår og et veldått lyfte og legg til merkes at Jesus ikke sier at glede skal komme i stedet for sorg nei sorg tykkara skal ventast og i glede. Det vil si, det som fyrhever årsøkjen til tåra sorg, skulle det gjøres årsøkjen til tåra glede. Det som tar høyt og syrst skulle det ta færre at gledes Hva var det? Jo, det var krosseren, og det som hendte
her ute. Ta Jesus hei sagt lærersvennen at han måtte fære ut av Golgata og dødja, ta var det fotter av sorg. Men etter opprørsene, og særlig etter kvitesånene, var det filter av glede om det som hendte av krossen. Sorgtåra var vendt og i glede. Og vi kunne lette at hentan her gleden, hun omfattar først opprørsen Jesus her, nast kom og heila i andans, og sørst, men ikke minst, ta i sorg vendes og glede til øtlun og i trykva av Jesus. Og det ta Jesus kjemur og teker okkon til søgn. Og så kjemur Jesus i vers 21, vi har en døme eller en samanbering ved vidjande hese her hendingene. Det er såleis, ta i kvinna øyer, hever sorg, tog med henne er kommet, men ta hun over 8 badne, minnes hun ikke langer enn ikke søgna, av glede om at menneska båret i heim. Og i hessen her versen hun samarbeid Jesus sorgene som lærersveinene kjent, og vi tar sorg, eller pøyne, eller kvøl, som en kvinna kjenner til hun skal øye. Hetta då kvinnorna sjående nek betur at ta seg om enn vid menn. Vid menn kjenner jo ikke til ta pøyne som kvinnan fyrir jøknon til hun skal øye. Men nekver av okkon har finnet løyve til at oppleva gledena ta hetta luttla badne kommet og ta henter til som stendur her i versen ta hun over 8 badne minnes hun ikke langer enn sånne av glede om at menneska båret i heim. Og så igjen sier Jesus i vers 22, såleis har jeg en tid nå sorg, men jeg skal sutja til atter, og hjertet til skal gledes, og ånden teker glede til fra til. Jesus verur ångant og trøytter av trøsta. Han sier til ham som tid av sorg nå, ja, tar vår sannlige sorgafotler, tar styrto, og tar vår møtleiser. Han kommer vise trøstarrygge fra på han, men jeg skal sutja til kun atter. Legg til merkes, han sier ikke her tid skulle sutja med atter, men jeg skal sutja til kun atter. Og så sier han, og hjertet til han skal gledes. Og jeg halte han ved tog sier, jeg gleder meg lykka nek som tid, jeg sutja til kun atter. Men atter her kan spurninger være, hva mener Jesus verilig vidt, og han sier, jeg skal sutja til kun atter. Vi vet at det ikke just, men man han ikke letja tan brøya tøytningen i hese årene. Begge ta han sa tøyr, etter opprørsene som han jo gjør det, ta han skulle komme og lykja av hele andanen, og ta han kommer etter tøyma som trykk på han. Og så stender dette, så endar han dette verset ved at sia og ånden teker glede tikkere fra tikkene. Ånden teker glede tikkere fra tikkene. Nei, sannelig. Gledene om at vi skulle søtja Jesus og være tja hånden i atler æver teker ånden, eller kan ånden teka fra okkon. Skal jeg lese vers 23 og 24? Tante jeg for at det ikke spyrir om. Spyrir med om. Sannelig, sier til kun, hvert så bia færir om, skal han gjøre til kun i navnet møgnon. Hertil har det ikke bia om i navnet møgnon, bia og til skulle få, for jeg gleder til hva kan være fullkommen. Jeg halde at han skriver tante ta hoksaren om ta i høyle anten var kommen, ta var ikke nøyut å spyrja mer, ta fører å skilja og en nødjan og annerledes hatt, som man sier i vers 13 i sin kapittel nå. Men ta i han ante sannløygans kjemur, skal han løya tikkun i atlan sannløygan. Og en øyne for sier han etter, sanneliga, sier tikkun, atter lusten og vel etter, og etter 3 ferien i hese talene, at han kommer i hesen underfotla lyften, at hvert tid så bia ferien om, skal han gjøre til kun i navnet møgnen. Vi så det i
kapitel 14 og vers 13, kvært så bi om en navn og møgnon, skal det gjøre, for fjæren skal være dyrmætter vi sinnen, og i endanon av kapitel 15, vers 16, så fjæren kan gjøre til alt som til bi han om en navn og møgnon, og så aktor her, og i 16, 23, tande, eller som det stender, vi endan av versen, og kvært så bi fjæren om skal han gjøre til og i navn og møgnon. Hette er å lyfte til tørra som liva etter vilja frelsarans. Og lekkle merkes tei tru årene og i ötlun trimon versenon og i navne munon. Bia vid og i navne hansara, det vil sia etter vilja hansara og for at dyrmøta navn hansara. Få vi det som vi bi om. Det er lyfte som han gjøver okkon. Og i vers 24 stendur, hertil havdet han ikke bygge om i navn og munnen, bygge og til skulle få, for jeg gleder til hva kan være fullkommen. Hetta merker at hertil hadde lærersvennerne ikke bygge til Kristus som middelmannen mellom god og menneske, mellom tøyr og god. Tøyr hadde fyllt honom som en lærere og som morstere tørre. Tøyr hadde elsket han som en vin, tro av han som tann Messias og i profeten hørte tale om. Men nå bøyer han tøymon a bia til god og i navnet søgnon. Og lyfte bie og i navnet møgnon og til skulle få og avløgningen en glede som fullkommen, som det stender i versen. En fullkomna gleden best øynestene jeg finner, og det tja Jesus. 5 ferier nevner han gledene og i hese talene. Først og i kapitel 15 og vers 11. Hette har vi talat til tikkara for at glede moin kan være uttikken, og glede tikkara kan være fullkommen. Og så 4 ferier og i hesen kapitlen som vi langt har å se. Men lær meg lykke til at tro etter. Sannelig sier tikkun, tid skulle gråta og vena tikkun, men heimeren skal gledast. Tid skulle ha sorg, men sorg tykkara skal ventas i glede. Vers 21. Ta i kvinnan øyer her hun sorg, du tog med henne kommet, men ta i hun her 8 badne, minnes hun ikke langer enn søgna av glede om at menneska bor i heim, og eisne i vers 22. Øtlen hesten 3, versen 20, 21 og 22. Så løyes hava eisen tid no sorg, men jeg skal suttja til kun aftur, og hjärsta tikkara skal gledast, og ønsken tekur glede tikkara fra tikkun. Og så eisne i vers 24. Hertil hava du ønske bi om en navn og munnen, bi og til skulle få, for at glede tikkara kan være fullkommen. Vi kommer nu fram mot enden av hese lange tale, og Jesus sier i vers 25, hette har vi tala til tikkara og lyknelsen. Han tog kjemur, ta jeg ikke langer skal tala til tikkara og lyknelsen, men bønt fram sia tikkun fra ferien. Da vi leser evangeliene, så jeg vet at Jesus taler ofte at lærersønner og lyknelsen. Og vi så ikke øysene at tormenkan ikke skilte til som han sier, men nå for å være ørvise. Høyla anden for å komme, og han for å tale løndarmål og åpenbære til moment som tar av og ikke hadde skilt. Som det stod, og som vi har hukket etter flere for etterhåndene, ta i han, ante sannløygans kjemur, skal han løye til kun i atlan sannløygan, den skal ikke tale av seg selv, men det som han høyre skal han tale, og det som kommer skal for han kunngjøre til kun, han skal dyrmeta med, og han skal teke av munnen og kunngjøre til kun. Men langt og point etter opprørsene bryr han hetta verset og i tøymon. Vi leser om på lærersvennerne i Lukas 24, som fører til Emmaus etter opprørsene, etter at Jesus var risen opp, og så kom Jesus til tørra, og han får tale vidt der. Det stendte såleis i Lukas 24 og vers 22. Han bryr nå fra Moses og fra øtlom profeten,
og utleie for tøymen til som i øtlom skriften var sagt om han. Og så stendur langre nere i vers 1-3, ta vår ei og tarra lett den opp og tar kjent av han. Og i samme kapittel stendur om alle lærersvennerne, i vers 5 og 4, så lett han opp vidtarra så tar skilt og skriften her. Vi leser i vers, jeg skal lese vers 26-28, stendur så løys. Tandea skulle til bia og i navnet munnen, og jeg sier ikke vi tikkun at jeg skal bia fjæren fyr tikkun. Tog fjæren elskar tikkun sjolvor, at du fyrir tid av elskar meg og tro at jeg er gingen ut fra gode. Jeg gikk ut fra fjæren og er kommet i heimen. Jeg fjæren ura fra heimen og fjæren til fjæren. Tandea, at du nevner han her, det tykker vi er mest tøyerskøy etter at heilig anden var kommet, og fram og kjær rettor okkara som bøttengods at bia til fjæren og i navnet Jesus her. Til jeg var kanskje løy til Jesus sier, jeg sier ikke vi tikkun at jeg skal bia fjæren fyr tikkun. Men det skal helst skilja såleis at det er ikke nøyot å bia fjæren, det er ikke nøyot å bia fjæren svære bønnen tikkara. Men vi skulle korsne minnast at Herren Jesus er middelmauer mellom god og menneske, og han byr for okkon for å ha seg til Guds. Vi leser i Rom, Braunon, kapittel 8, og vers 34, og det sender, «Hvor er han vi fordømer? Kristus er han som deier ja, og i møyre som er risen opp, som er vi høyre håndgods, og som eisene byr for okkon.» Og i Hebrea Braunon 6:25 stender at han lever alltid a bia fyrir okkon. Så stendur vers 22 her i Johannes 16, «Tog fjæren elskar tikkun sjálvur, at du fyrir tid hava elskar meg, og tro at er gingen ut fra gode.» Jesus åpenberar her til innelige samfellet som er våre i mittel menneske, de som i øynfalde hjertasøns hava tro av han, og fjær hansara i himmelen. Fjæren han sa størst i Heson, at han hadde hårst kattle og fyllt Jesus, og at han hatt sunt hånd og kærlega. Og så øysen tro, motsett, tar man aller fleste, at han var hin lova i Messias, og, som Jesus sier her, at han var gingen ut fra gode. Tar hadde tro. Kristne livet er en troar spurningur, og ta som tror være lantor vi evig livet, og her som så stendur i som versen, at fjæren, sjálvur god, skaparen, elskar en sluikan. Og så stendur i vers 28, jeg gikk ut fra fjæren, og er kommet i heimen. Jeg fjær i ordet fra heimen, og fjær til fjæren. Og så vaktar Jesus da sjálvur enn øynafyr. Jeg gikk ut fra fjæren, og er kommet i heimen. Jeg er hin lova i Messias. Jeg er frelsaren som kom i heimen. Vi har sånn øyne endamal av frelsa teg som vilja trykva med, og i malberingene gikk ut fra fjæren, viser han enn øyne fra sannløygan om at han er jaunløyge gods, at han vær fra opphavet, ans og fjæresøyn. Og så sier han, jeg fjære ura til heimen og fjære til fjæren. Om få dager tar i vers krossens vær av, og han gjørst det som han var sendt til, får han atter til fjæren som har sendt han. Her verset, det sørste vers 28, det er man sier, en stort og samandrottor av ødlån til verset som Jesus kom å gjøre, og endamalet vidt høy. Så skal jeg lese endan av oss her langt talene, vers 22 til 33. Ta søtt og lærer for hans ra, nå taler du bort fram og sier ikke lykkelse. Nå vet vi at du varst alt, og høver ikke for neien i en ekkert spyr til. Tog trykva vi at du var gingen ut fra gode. Jesus var i tøymon, nå trykva dit. Men tann stund kommer, hun er kommet, ta i tid skulle være spjatter kvør til søyt, og leta med ansamadlan. Tau, jeg ikke ansamadler, til fjæren vimmar. Hetta har vi skriva til tikkara for tid,
skulle ha fri og mer, og i heimen ha det trångt, men veri hugrester, ha sikra iver heimen. Jesus var kommet fram og med endan av tjenastos tog syne her av hjørne. Og han tala og lars lærersvenner synar nekv. Ikke best hesa langt og talene, men også mengt anna. Nå var han kommet fram med endan av hese sørste tala syne til lærersvenner. Mengt av tog som han sagt, hadde der ikke skilt til fullnar, og sånt hadde der også misskilt. Det er skilst vel av taimons spurningen som tar mengan sett til honom, vel av mest at tar finko med å spyrja. Men nu börjar jag vara örvise, som det står i Lukas, så lät han upp vidtara så det skilt och skriften är. Han var börjar att åpenbära antaliga loter fyrtaimon som det inte hade skilt av. Och tog sig att tar i vers 30 här. Nu vita vi att du varst allt och hever inte för nejen att näka spyrte. Tog tryckva vid att du gingen ut fra gode. Nu vita vi. Trygg torra og han var fer vi at gjøres en fullvissa, og en fullvissa som ble fullkomna kvitesånne, ta i heila i anten kom. Men så sier torra i hesen versen, tog tryggva vid at du var gingen ut fra gode. Men Jesus vera tøymon, og han sier således vittar, og i vers 31 her, nu tryggva dit. Og i nekvon tøyengon, her stendur hetta som Jesus sier, som spurningur. Tryggva dit nu? Og det stendur enda i omkrar, tryggva dit nu endeliga. Jeg skal ikke gjøre meg klokken på hva det beste av tøyengen, men det ser ut til at lærersveinene helt og etter tro, men Jesus visste hvordan veik tryggt har av er. Men så sier han i vers 32. Men tann stund kommer, og hon kommen, ta i tid skulle være spjatter, kvørdelsutt, og lette med ansamadlan etter. Tau, ikke ansamadler, ta i feiren vimmer. Stunden var kommen, at han skulle fære til krossen, og Jesus visste at alle lærersvennerne fører svitja han. Bønt framan undan, i vers 30, hadde tar jotta tryggsyne av han, men ta i han sier, men tann stund kjemur, og hon kommen. Ser det nesten ut som at langt og gjørstånd synen hadde tidgjene avgjør å flytja. Om det verilig var så at han var tidgjen og krossfester. Det vet jeg vel ikke, men han nevner det her, men tann stund kjemur, og hon kommen, det skulle være spjatter. Vi vet ikke alle hva det går ut i, men vi vet at vi mennesker svikali. Og vi kunne spyrja, hvordan hadde vi vært i en slukare støv? Og i vers 33 stend så, hetta har vi et tala til tikkara, 4 at de skulle hava fri og mer, og i heimenon hava det trångt, men vi hukrester. Jeg hava sikra iver heimenon. Det er 4 fer i hese talene av Jesus kommer vi en i årsøk, hvor han har tala til døra. Og her sier han, hetta har vi et tala til tikkara, 4 at de skulle hava fri og i mer. Kunne vi ikke si at Jesus en underfotler trøstare? Kunne vi ikke si at Jesus vil lære sveien og søgnen og øtlån som kommet til trygg av han alt det beste? Jo, sannelig. Og et av endamålen hans vi hese tale, og sjølvande vi øtlån søgnen, øtlån til verste som han kommer gjøre, til var at de skulle hava fri. De skulle få fri hansara, fri vid god og fri gods. Han visste hvordan øttafotler, sorgarfotler og styrner tar våre. Og som han sier her, og i heimenon hava tid trångt, men og han sier til ham her, at ta han var ferdig fra taimon, og tar for at være hæteier, forfilter, dømter, punter, og djuvner opp av være dryppner, ta skulde, som Paulus malber seg i Filippebraun kapittel 4, ta skulde frie gods, som styr opp om alt vid, varvøyda gjørstå og hoksaner torra, og i Kristi Jesus. Mitt
og i ötnar vekkren skulle tar hava blika laken og gjørstun torra. Det det som åt godsbaten kan oppleva. Og så enter han talene ved å si jeg har sikra iver heimenon. Og vi honom sikra vid, som Paulus sier til i Rombraunen kapittel 8 og vers 32. Nei, og i ötlun heson meir enn sikra vid, vi honom, og jeg elskar i okkon. Ja, vi skulle meir enn sikra vid herran, så han elskar okkon. Og han elskar okkon vi en evig kærlega. Vi kunne trygt letja okkara liv i hans hendur, djev honom liv okkara, genga sama vi honom, og føra vissar sikning fra gode, ta vi gjerra til han. Skulle be saman. Gå feir, vi takkar deg for årtøyt, takk for hettar som du tala til tøyna lærersvenner takk for det som du lærst okkon og lærer okkon feir. Vi prøys og takkar deg for tøyn karløyga, tøyna nøye, tøyna omsorgan for tøyna bøtnen, for tøyna lærersvenner, og for øtlen tøymen som kommer til trygg at det 18 tøyer. Takk for det, vi som kom takka til her i det feir, for hva du gjørs for okkon. Det anker som hørst i det feir, som ikke kjenner hendan tryggløygan, henda karløygan, henda frien som du talar og så gledina, så ber vi for en slukon at man kommer inn i hettar feir og man kjenner hvordan underfull du erst. Da ber vi til takkat her, i Jesu navn. Amen. Vi skulle så igjen syntja nummer 1313 i sangbøkene. Best og en stort lydel stund og færre, og en så dovan til røyre tja ser. Best og en stort lydel stund og færre, og en så dovan til røyre tja ser. Best og en stort lydel stund og som Gud gøymer mer. Min sal, hon vantar Herran Jesus, og en så vaktar med vår vånar morgonen. Tøyar tekne søyne grøyt at Jesus kjemur, og en så estor røye boar morgonen. Øyna stunden værer strøye, men ein kvöld i himle til mun. Øyna stunden ma bøya, så tekur Gud med opp til søyn. Mun sal, hon vantar Herran Jesus, ein så vaktar med vår vånar morgonen. Tøyar tekne søyne grøyt at Jesus kjemur, ein så estor røye boar morgonen. Øyna stund tar renna, så god turskar teg kinnene stort løydel stund og støye, inn i himmelsen så man merker. Min sal, hon vantar Herran Jesus, ein så vaktar med vår vånar morgonen. Tøyar tekne søyne grøyt at Jesus kjemur, Kjøtti søynaste luer skal jøa, Jesus attor i luftene sast.
Stande verken Guds bøten til ta løtu. Ta han høynta skal så høyne vi hast. Salmon vantar Herran Jesus, ein så vaktar med vår vånar morgonen. Tøyar tekne søyne grøy, Jesus kjemur, ein så estor og